det må ha en innstilling på at det er viktig det man gjør, så man kan drive opp med det her. Nå er vi på Kromske. Det er fortsatt i sør-øst i Ukraina. Vi deler ut forsyninger til et sykehus som vi har jevnlige forsyninger til. Og det har gjort en avtale med dem, så vi følger opp dem. Det har vi gjort i et halvt år. Det kommer til fortsatt med fremover. Risikofaktor selvfølgelig, men vi har gode sikkerhetsrutiner, vi følger dem. Så vet man at utstyret brukes, altså det kommer de syke og de skadde til gode, og det er det viktigste. Det er det som driver plassene med.